Vi har med oss Per Mathias Høgmo I dag. Du leder et fantastisk Häckenlag. Det må være en drøm å lede et sånt lag. Ja, synes vi har funnet en vei nu som vi har utviklet i ett og et halvt år. Og som du sier, det offensiv fotball, det angrepsfotball, det gjenvinnings- og høy intensitet og mye teknisk gode spillere og mye speed og relasjonelle ferdigheter, så måten vi fremstår på sånn som i dag og stort sett hele veien, det veldig gledelig, spesielt også nå når vi som i dag har 3-4 spillere borte I første elve. Så mye av det du ønsker at et lag, et Høgmo-lag skal fremstå som, du starter med en 17, 18 og en 20-åring på topp. Ja, og det jo det som jeg sier her, det jo glede meg at i Häcken så skal du spille med autoritet, men på et ydmykt sett. Og det gleder meg at de unge spillere kommer inn og tar for seg og har lyst til å prestere, har lyst til å vise seg frem og ikke stå med lua I handa. Og det en sterk kultur som vi har et veldig driv på å bli bedre hver eneste dag. Spillere kommer på jobb for å trene, ikke for å bli trent. Det fantastiske unge gutter, så har du også noen gode erfarne svensker. Du har en Rygaard, en meget god danske, som var stor spesielt I Lyngby og Nordsjælland. Og så har du alles gode gamle Even Hovland. Ja, og det var jo, I dag spilte jo Even en stor match. Han skårer mål igjen og dyktig I forsvarsspillet, både I det å støte, det å løpe opp med å beholde speeden sin. Han har vært en ledestjerne I vår bakre fire. Even kan umulig være langt unna Solbakken sitt nivå. Hva med Lars Olden Larsen? Mange lurer jo på han. Ja, Lars jo skadet I dag nå, så får vi se hva fremtiden hans bringer. Vi har en låneavtale som var til og med I dag, så den diskusjonen pågår vel nå. Strålende, tror vi sier. Tusen takk til Per Mathias. Tusen takk. Takk.